Herre Per. Det var en gang et par fattige folk. De hadde ingenting uten tre sønner. Hva de to eldste hette, det vet jeg ikke, men den yngste hette Per. Da foreldrene var døde, skulle barna arve dem, men det var ikke annet å få en gryte, en takke og en katte. Den eldste som skulle ha det beste, han tok gryta, for når jeg låner bort gryta, så får jeg alltid lov å skrape den, sa han. Den andre han tok takka, for når jeg låner bort takka, så får jeg alltid en smakelefse, sa han. Men den yngste, han hadde ikke noe å velge mellom han, så han skulle ha katta. Om jeg låner bort katta, så får jeg ikke noe for henne, jeg, sa han. Får katta en melkeskvett, så vil hun ha den selv. Men jeg får ta henne likevel, jeg synes hun skal gå her og sette til. Så dro brødrene ut i verden for å friste lykken, og hver tok sin vei. Men da den yngste hadde gått en stund, sa katta, du skal nok få like for at du ikke ville jeg skulle bli igjen i den gamle stua og sette til. Nå skal jeg gå bort i skogen, jeg, og få fatt på noen rare dyr. Så skal du gå på kongsgården, som du ser her borte, og si at du kommer med en liten sending til kongen. Når han så spør hvem den er fra, så skal du si at den er fra han herre Per. Ja, Per hadde ikke ventet lenge, så kom katta med et reinsdyr fra skogen. Hun hadde fløyt opp på hodet på reinsdyr og satt seg mellom horna på det. Går du ikke like til kongsgården, klorer jeg ut øynene på det, sa hun, og så tor ikke reinsdyr annet. Da nå Per kom til kongsgården, gikk han inn på kjøkkenet med reinsdyr og sa, jeg kommer nok med en liten sending til kongen, jeg, om han ikke vil få små den. Kongen kom ut på kjøkkenet, og da han så det store, gilde reinsdyret, ble han vel glad. Men kjære min venn, sa han, hvem er det som sender meg så jevn sending da, sa kongen. Og den kommer nok fra han herre Per, sa gutten. Han herre Per, sa kongen. Hvor skal jeg nå si at han bor henne da, for han syntes det var skam han ikke skulle kjenne så bra en mann. Men det ville gutten slett ikke ut med, han torde ikke for husboen sin, sa han. Så ga kongen Per så mange drikkepenger og ba ham hilse så flittig hjemme og si mange takk for sendingen. Den andre dagen gikk katta til skogs og fløy opp i hodet på en hjort, satte seg mellom øynene på den og truet den til å gå til kongsgården. Der gikk Per inn på kjøkkenet med den og sa at han nå kom med en liten sending til kongen igjen, om han ikke ville få små den. Kongen ble enda gladere i hjorten enn han hadde vært i reinsdyret, og spurte igjen hvem det var som kunne skikke ham så jevn sending. Den er nok fra en herre Per, sa gutten. Men da kongen ville vite hvor herre Per bodde, fikk han det samme svaret som dagen før, og den gangen fikk Per enda flere drikkepenger. Tredje dagen kom katta med et elgstyr. Da så Per kom inn på kjøkkenet i kongsgården, sa han at han hadde nok en liten sending til kongen om han ikke ville få små den. Kongen kom ut i kjøkkenet med en gang, og da han fikk se det store gilde elgstyret, ble han så glad at han ikke visste hva fot han skulle stå på. Og den dagen ga han Per enda mange, mange flere drikkepenger. Det var visst 100 daler. Han ville endelig vite hvor han herre Per bodde. Og han grov og spurte om det. Men gutten sa at han slett ikke torde si det for husboen sin. For han hadde nektet det, og det både stritt og strengt. Ja, så be han herre Per at han ser gjennom til meg, sa kongen. Jo, det skulle gutten gjøre, sa han. Men da han kom ut av kongsgården igjen og traff katta, sa han, og nå har du stelt med det på godt trav, du. Nå vil kongen jeg skal besøke ham, og jeg har jo ikke annet enn de filene jeg står og går i. Åh, vær ikke redd for det, du, sa katta. Om 3 dager skal du få hester og vogn, og så gile klær at gullet skal dryppe deg. Så kan du nok besøke kongen. Men hva du enn ser hos kongen, så skal du si at du har det mye gillere og finere hjemme. Det må du ikke glemme. Neida, det skulle nok han Per komme i hug, mente han. Da nå de 3 dagene var omme, kom katta med vogn og hester og klær og alt Per trengte. Alt sammen var så gildt at ingen hadde sett slikt før. Så reiste han, og katta sprang med. Kongen tok både godt og vel imot ham, men hva kongen bød ham, og hva han viste ham, så sa Per at det kunne være bra nok, men han hadde mye finere og gildere hjemme. Kongen likte ikke dette mer enn som så, men Per ble ved sitt. Og til sist ble kongen så sint at han ikke kunne styre seg lenger. Nå vil jeg være med deg hjem, sa kongen, og se om det er sant at du har det så mye bedre og gildere. Men lyver du nå, så nå det deg. Ja, jeg sier ikke mer.
nå har du stelt meg det på godt trav, sa Per til katta. Nå vil kongen være med meg hjem, men mitt hjem det er nok ikke greit å finne det. Nå bry deg ikke om det, sa katta. Reis du bare etter der jeg springer før. Så reiste de da. Først Per som kjørte etter der katta sprang, og så kongen med alle sine. Da de hadde kjørt et godt stykke, kom de til en stor, diger flokk med vakre sauer. De hadde ull så lang at den mest nådde bakken. Vil du si at den saueflokken er hans herre, Per, når kongen spør deg, så skal du få denne sølvskjen, sa katta til gjeteren. Og sølvskjen hadde hun tatt med seg fra kongsgården. Jo, da det skulle han gjerne gjøre. Da så kongen kom, sa han til gjetergutten, nå har jeg aldri sett så stor og vakker en saueflokk. Hvem eier den, vesle gutten min? Det er nok hans herre, Per, sa gutten. Om litt igjen kom de til en stor flokk med vakre, brannete kyr. De var så feite at det glinste av dem. Vil du si den bølingen er hans herre, Per, når kongen spør deg, så skal du få denne sølvøsen, sa katta til gjeterjenta. Sølvøsen, den hadde hun med seg fra kongsgården, den også. Ja, gjerne det, sa gjeterjenta. Da så kongen kom, ble han rent forundret over den store, gilde bølingen, for så vakker en bøling syns han aldri han hadde sett før. Og så spurte han jenta som gikk og gjette hvem som eide den brannete buskapen. Åh, det er han herre, Per, sa jenta. Så reiste de litt igjen, så kom de til en stor flokk med hester, og det var de vakreste hester en kunne se, store og feite, og seks av hver lett både rød og blakk og blå. Vil du si den hestedriften er hans herre, Per, når kongen spør deg, så skal du få dette sølvstøpet, sa katta til gjeteren, og støpet hadde hun tatt med seg fra kongsgården. Jo, det ville han nok, sa gutten. Da så kongen kom, ble han rent opp i under over den store, gilde hestedriften, for sånne hester hadde han aldri sett maken til, sa han. Han spurte da gjetergutten hvem de røde og blakke og blå hestene hørte til. Det er nok hans herre, Per, sa gutten. Da de så hadde reist et drygt stykke til, kom de til et slott. Først var det en port av messing, så en av sølv, og så en av gull. Og selve slottet var av sølv, og så blankt at det skar i øynene, for solen skimte på det med de samme de kom. Der gikk de inn, og der sa katta at Per skulle si han bodde. Inni slottet var det enda gildere enn utenpå. Allting var av gull, både stoler og bord og benker. Da kongen nå hadde gått omkring og sett på alt, både høyt og lavt, ble han rent skamfull. Jo, han herre Per har nok gjevere enn jeg, det kan ikke nytte å nekte for det, sa han. Og så ville han reise igjen. Men Per ba ham bli og ete til kvelds med seg, og det gjorde kongen, men sur og gretten var han hele tiden. Mens de satt til bords, kom trollet som eide slottet og banket på porten. Hvem er det som eiter min mat og drikker min mjød som svin, her inne, ropte trollet. Straks katta hørte ham, sprang ut til porten. Be litt skal jeg fortelle hvordan bonden bærer seg ad med vinterjugen, sa katta. Først kjører bonden åkeren sin, så møkker han den, og så kjører han den igjen. Med det samme rant solen. Se deg om, så skal du få se den vakre, deilige jomfrua bak deg, sa katta til trollet. Så snudde trollet seg. Så skimte solen på det, og så sprakk det. Nå er alt dette ditt, sa katta til herre Per. Og nå skal du hugge hodet av meg, du. Det er det eneste jeg krever av det, for det jeg har gjort mot deg. Nei, sa herre Per, det vil jeg slett ikke gjøre. Jo, sa katta, gjør det ikke, så klor jeg ut øynene på deg. Ja, så måtte herre Per gjøre det, så nødig han ville. Han hugg hodet av katta. Men i det samme ble hun til den deiligste prinsesse som noen ville se for sine øyne, så herre Per ble rent inntatt i henne. Ja, denne herligheten har vært min før, sa prinsessen. Men trollet der har forgjort meg, så jeg måtte være katt hos foreldrene dine. Nå får du da gjøre det du vil, om du vil ta meg til dronning eller ikke. For nå er du konge over hele riket, sa prinsessen. Og jo, det kan vel være at herre Per ville ha henne til dronning. Så ble det bryllup og gjestebud i 8 dager. Og så var jeg ikke med herre Per og dronningen hans lenger, jeg...